Sitt. Du, ditt sleipe krek, altså. Sitt. Bra. Sitt. Andre gang du lurer meg. Bra. Der, ja, riktig. Nei. Gunni, sitt. Gunni, sitt. Ja, bra. Bli. Riktig. Nei. Gunni, sitt. Riktig. Bra. Den var perfekt. Ja, vær så god. Ja, hvor den? Hvor fin? Kom her, Anna. Ja, hvor den? Søk. Ja, hvor den? Her går den borte. Ja, han ligger der. Hvor er det så fin? Ja, kjenner du lukta? Her, kjenner du lukta? Ja, hvor er det godt fin? Ja.